Aurora. Gratulerer, Aurora. Jeg har ikke tenkt det på det. Takk for det. Labi, du tar ikke det her så bra. Du Nei, fy faen, det klikker for meg. Ja, men hvorfor det? Nei, først og fremst så Nico fortjente så jævlig mye bedre. Han har spilt et ærlig spill, og ser hvor fake den bitchen er. Hvor er han ikke ærlig? Hei, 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 hei. Slapp av litt igjen, da. Han har sendt meg hjem. Hva er det hun har gjort for noe? Nei, hun har spilt et skittent spill. Han kastet jo kula, de kastet den helt samtidig. Ja, vi måtte avgjøre det her med å se gjennom filmen, fordi det var så likt. Hvorfor er hun en dårligere person enn han? Når de kaster kula samtidig. Jeg forstår ikke hva problemet her er. Jeg forstår at dere har hatt deres fight inne på hotellet. Men nå har folk skværet opp. De står her i en test overfor hverandre. Han mot henne. Ikke de to mot dere. De slipper kulene helt likt. Begge to. Det er fair. Det var liksom så mye om å gjøre. Jeg forstår at det er kjipt, liksom. Men hei, kom igjen da.